action. Ja, og vi har enda en innringer med oss. Hallo? Hallo? Hvem du snakker med? Maiken. Hei, hei, Maiken. Kan du noe om geografi og land og sånn, du? Hæ? Kan du mye om geografi og lander og sånn, du? Det står hva det er. Ja, du får prøve. Ja. Ja, det første spørsmålet. I hvilket land ligger München? München? Ja. Det er en by. Ikke har du noen rundt deg, så gjerne kan hjelpe deg. Tyskland? Ja, det ligger Tyskland. Og så, i hvilket hav ligger Madagaskar? Stillehavet? Nei, i det indiske hav ligger han. Ja. Men det er i hvert fall bra forsøk, så du får en t-skjorte. Ja. Den her. Ja, nå viser jeg den feil vei. Den! Så den kan du komme og hente på E2. Og så får du også en refleks i tillegg. Sånn at du ikke blir påkjørt. Greit, og takk for at du ringte. Ja. Ja, ha det. Ha det. Ja, vi ønsker enda at noen skal komme inn her til E2 Studio, altså, og besøke oss. Komme inn i studio, men det ser ikke ut som det er noen som vil komme enda, i hvert fall. Og vi håper også altså, at noen fra St. Svithun skole kan ringe inn, for vi har noe. Eller, ja, nå ringer det med en gang, jeg kan prøve. Hallo, hvem er jeg snakker med? Morten. Morten, ja. Og hvor ringer du fra? Hvor ringer du? Øksel. Ja vel. Og du har lyst til å være med på konkurransen, ja? Ja. Det var det feil. Hvem skulle Rødhøte besøke på den andre siden av skogen? Dette er litteraturspørsmål. Bestemor. Ja, det regner jeg med stemme. Jeg må bare se. Ja, bestemoren sin. Ja, det er bra. Hvordan ble Hans og Grete kvitt trollkjæringa? Vet du det? Brant meg opp. Ja, de dyttet jo inn i steikeovnen. Ja. Så det stemmer jo ganske bra. Da kan du vinne en sånn her CD-singel. De blå ulvene, eller jeg vet ikke om det er singel, jeg tror det. Av de blå ulvene. Som du kan komme, men du må holde linjen litt nå, du. Så vi får snakket med deg, navn og sånn. Mhm. Ja. Takk for at du ringte, da. Og nå skal vi vel ha mer musikk, tror jeg. Hvis det er ingen som... De kan ikke ringe inn, for nå er det opptatt, ja. Så da ser vi musikkvideo. Hvis... It's a magic ticket, it's a passport to another world. Ja, og nå er vi tilbake igjen, ja. Men jeg tror vi har en innringer med oss. Hallo? Hallo. Hallo, hvem er det jeg snakker med? Jeg snakker med Øyvind. Øyvind, ja. Og du skal få noen spørsmål om naturen av meg her. Ok. Hva slags dyrart er en flue? Insekt. Ja, det stemmer. Hvor lenge ligger babyen i magen hos et menneske? 9 måneder. Ja, det stemmer. Da har du vunnet en sånn CD av The Well. Flotte saker, tror jeg. Jeg har ikke hørt det, men det er sikkert bra. Ja. Ja, da takk meg for at du ringte. Ok. Greit. Hei. Ja, på grunn av at vi nå må skifte noen bånd og noe sånt, så hvis det ikke ringer noen nå med en gang, så må vi ta en liten reklamepause, mens vi skifter bånd. Men det ringer, ja, det skjedde fort. Hvem vil jeg snakke med? Christer. Christer. Hei, Christer. Og du vil være med på konkurransen? Ja. Ok, det første spørsmålet. Hvilken sykdommer har flest mennesker dødd av? AIDS. Nei, det er malaria. Det visste jo ikke jeg heller, men jeg vet jo ikke så mye. Hva heter, det organet mennesker lukter med? Nasen. Ja, det er jo klart. Ok, da har du vunnet litt sånn merkelig, eller egentlig var det en fin premie en gang. Men så med en gang jeg fikk tak i den, så knakk over av den. På videokort heller da? Jo, du kan få begge deler hvis du vil. Ja. Ja. Så hvis du bare holder linjen nå, så skal jeg snakke med deg etterpå. Om jeg kan levere Kalle. Ja, bare vent litt, skal jeg snakke med deg etterpå. Ja, men nå tar vi i hvert fall den reklamepausen som vi venter på. Som er bra, det er nordmenn som er best. Alle.
Denne sendingen gjort mulig av taxabilen. Vi vil på hver eneste fest, og den kjekke norske mann. Han vil vise hva han kan. Han drar ned til sydens varme land for å vise at han er mann. Hurra for Norge, 17. mai og olje og alt det der, der. Hei. Hurra for Norge som gir til Sverige alt det de har fra før. Hei. Hurra for Norge som kjøper alt skrotet svenskene vil bli kvitt. Hei. Stikk innom Kontant en Gro på Mariero for en hyggelig handel. Kontant en Gro kan tilby deg et mangfoldig tilbud innenfor ulike hobbyaktiviteter. Blant annet akvarellblader, 20 blad fra kroner 26,60. Blindrammer fra kroner 22,70 og brett fra kroner 8,20. 8 stykk ballonger koster for eksempel fra kroner 5,95. Kontant en Gro har også egen avdeling for fiskeutstyr. Besøk også rammeverkstedet, hvor du får rammer og rammelister etter eget ønske. Helt til slutt minner vi om at du kan skaffe deg nye lesebriller for kun kroner 59,90. Moms kommer i tillegg. Åpningstidene er mandag til fredag fra klokken 10 til 19 og lørdag fra 10 til 14. Velkommen til en hyggelig handel hos Kontant en Gro på Mariero. Det er ikke uten grunn at Hyundai på bare 3 år har feid forbi 14 kjente bilmerker. Nå lanserer vi Hyundai Accent, en moderne og sikker familiebil med tekniske løsninger og utstyr du ikke forventer til den prisen. Oksveien 101. Kverneland og Sønner AS leverer elektrotaljer produsert på jern, samt traversystemer og svingkraner. Til Kverneland og Sønner AS, din lokale produsent og leverandør. Kontakt oss på telefon 51 48 77 22 og spør etter Tønnes Helge. Visste du for øvrig at Til Kverneland og Sønner AS er det eneste firma i Norge som produserer elektrotaljer? For nærmere opplysninger, ring telefon 51 48 77 22 og spør etter Tønnes Helge. Naturen ind i stuen, så kontakt Naturværkstedet. TV kan ikke yde min dekoration og fuld retfærdighed. Kom indenom og se selv. Chancen for at de er solgt er stor, men det er ikke så farligt, for jeg laver altid nogle nye. Og skulle du ikke finde noget, du liker, så fortæl mig, hvad du liker, og jeg lokker det. Du får dekorationer for 60 kroner opover. Har du været så dum at gifte dig, så kan jeg præparere buketten, så den holder længere end de fleste ægteskaber.
Ja, ja. Fra spøj til alvor. Kom forbi og se, hvad jeg kan tilbyde. Tiden inne for å ta i bruk refleksmateriell. Det finnes mange gode artikler i markedet. Fest en refleksbrikke på hver side i knehøyde. Med refleks i sykkelhjulet blir du synlig på siden også. Bruk gjerne et refleksbånd rundt ankelen. Med refleks blir du synlig slik at ulykker kan unngås. Det er ikke mengden det kommer an på, men måten. For det er nordmenn som er bra, det er nordmenn som er best. Altid nordmenn som kan drikke mest og spy vilt på hver eneste fest. Og den kjekke norske mann, han viser hva han kan. Han drar ned til sydens varme land for å vise at han er mann. Hurra for Norge, 17. mai og olje og alt det der. Hei. Hurra for Norge som gir til Sverige alt det de har fra før. Hei. Hurra for Norge som kjøper alt skrotet svenskene vil bli kvitt. Hei. Felgspesialist Julius, distriktets største felgting. Vi tør også alle typer vinterdekk, senkesett og støttemperant. Våre åpningstider er mandag, onsdag og fredag 9-17, tirsdag og torsdag 9-19 og lørdag 9-14. Telefonnummeret vårt er 51 56 36 60. Motorola Mikrotek leveres med dobbelt hurtiglader og ett batteri. Prisen er nå 990 inklusiv moms, og det er begrenset antall. DBK Euro leveres med dobbeltlader, to batterier og bæreveske. Prisen 4440 inklusiv moms. Nokia 2110 leveres med hurtiglader og ett batteri. Prisen er 4990 inklusiv moms. TBK Telehuset finner du i Nygata 15, eller du kan ta kontakt på telefon 51 89 15 11. Denne sendingen er gjort mulig av taxabilen. Og folk sier jeg gal. De skulle bare vite at det meg som normal. Jeg har rømt fra fire skriker, unge kone og en katt. Jeg orker ikke lenger slik som stress og jobb og skatt. Jeg gikk til psykologen for ta på syken min. Han fant han fant det i oss at vi må spære sin. Lykken de kan lete, men for meg er det en lek. Jeg har nemlig gått i dekning på et del. Ja, og nå har vi enda en innringer med oss. Hallo. Hallo. Hvem er det jeg snakker med? Jeg heter Kjetil Rugland. Hei, Kjetil. Hvor gammel er du? Jeg er 10 år. 10 år, ja. Ja, og du er klar for spørsmål? Ja, da. Ja, da. Hva heter bjørnen i Mowgli? Eller Jungelboken heter det gjerne også, jeg vet ikke. Baloo. Baloo, ja. Ja. Hvem var det som eide Ole Brom? Eide Ole Brom? Ja. Ole Brom var jo en bamse, vet du. Så hvem sier denne bamsen? Kristoffer Robin. Ja. Da har du vunnet denne kassetten her, Rocketrollet. Jeg vet ikke helt om hva slags musikk det er, men Rocketrollet-kassett. Mm. Så du må komme og hente den på RTV. Ja. Ja. Greit, takk for du ringte. Ja. Ja, hei.
Ja, og hvis det er flere, så vil ringe inn 51 89 31 63 er nummeret, og komme på luften om en gang. Ja, det ringer, det er bra. Hallo. Hei, jeg har lyst til å være med den konkurransen, jeg. Ja, du er på direkten nå? Ja. Ja, hva er du etter for noe? Ståle. Hei, Ståle. Og nå skal vi finne noen spørsmål til deg her. I hvilken sport brukes en florett? Nei, jeg må ikke spørre meg om det. Nei vel, det må jeg visst ikke. Nei, men nå spør jeg deg, har du ikke peiling? Isok, er det det? Nei, det brukes i fekting. Og så spør jeg deg, vet du hvor langt et maraton løper? Det holder jo med cirka, for det er jo et vanskelig spørsmål. Eh, 4000 meter. Ja, det er jo ganske presist i hvert fall. 4002 er det. Ja. Det er jo bra. Så da kan du få et verdikort fra Løkken Video. Ja. Ja, hvis du kommer innom på ETV. Men du må holde linjen litt nå, du, så vi får snakket med deg. Ja. Ja. Ja, og nå får dere andre se en musikkvideo. Ja, det var den. Nå har vi en innringer med oss. Hallo. Hallo. Hvem vil jeg snakke med? Ja, det er Morten. Morten, ja. Hei, hei. Hei. Og du skal få et spørsmål om meg nå. Ja. Hva heter den nye filmen som Kevin Costner spiller i, som øyeblikk har premiere? Vet du det? Nei, det ikke, vet jeg ikke. Det vet du ikke, nei. Er du ikke med på det? Du ser ikke så mye på kino, gjerne. Nei. Nei. Han heter Seaway. Han heter? Seaway heter han. Ok. SeaWorld, for å høre her. Jeg uttaler alt sånt feil, jeg, men. Ja. Vet du da hva den nest ytterste planeten i verdensrommet heter? Eller verdensrommet, vår galakse? Ja, det er Jupiter, det. Ja vel, Jupiter, det tror jeg er feil, men jeg skal se. Neptun står det her. Ja, ja, det er spennende. Ja, ja, det var synd det. Men du kan få et verdikort hvis du kommer innom ETV. Ok. Ja, vet du hvor det er han? Ja, ja. Ja, ja. Bedre skade plåsen. Ja, det er bra at du kan det. Ja, takk for at du ringte. Ja, hei. Ja, det var jo da Mann som synger i September When. Men, ja. Og i den forbindelse skal vi derfor vise en film som, eller musikkvideo som September When har lagt. Ja, skal vi se musikkvideoen? Ja, nå har vi en ny innringer med oss. Hallo. Hallo. Hvem vil jeg snakke med? Cecilie. Cecilia? Ja. Hvor gammel er du? 10 år. 10 år, ja. Ok, da skal du få et ganske enkelt spørsmål hvis du ser litt på tegnefilmer og sånn. Ja. Hva heter kompisen til Solan? Jeg vet ikke. Du vet ikke det, nei. Vet du hvem Solan jeg mener? Nei. I Flåklypa Grand Prix, har du sett det? Ja, nei. Nei, nei, da er det gjerne ikke så lett hvis du ikke har sett den. Nei. Han heter i hvert fall Ludvig, det gjør han. Ja. Ok, vet du hvem, skal vi se... Broren til Aurora heter. Aurora, hvem det? Det er vanskelig gjerne å vite. Det, jeg tror det, jeg vet ikke helt selv. Jeg har bare fått et Arkham-spørsmål. Jeg tror det er en, i en av Kat Vestli sine bøker, liksom. Tror jeg. Hvis du har lest noen. Det er det jeg har i nå. Ja, men du vet ikke det heller? Nei. Nei, det var dumt det, men hvis du kommer ut av ETV, vet du hvor det er henne? Nei. Nei. Men hvis du finner ut Nedre Blåsenborg 3, så kan du komme og hente et verdikort her hvis du vil. Ok. Ja. Greit, takk for at du ringte. Ja. Ja. Ha det. Ha det. Og nå skal vel Arel få presentere neste. Skal vi ta den også, synes du? Ja, det gjør vi. Hallo, hvem vil jeg snakke med? Er det Kenneth? Det er Kenneth, ja. Ja. Nå, ja nå. Ok, men nå må du holde linje etterpå. For at vi, du må holde linje etterpå når vi får snakke med deg, så vi får adressen din eller navnet ditt sånn. Ja, ja. Ja, ja. Ok, nå får du et ganske lett spørsmål, tror jeg, for deg, eller jeg vet ikke om du... Ja, bare sett i gang. Ok, da. Ole Alexander og bestemor flyr til Bergen. Hvem følger etter dem? Ja, gjerne ikke. Ballette? Nei, gjerne ikke. Vet du ikke? Ja, fiskene. Fiskene? De fløy jo.
Nei, bare kjør, jeg vet ikke. Nei, det er bestefar. Ja, ja, ja. Dette er egentlig bare annet spørsmål, så gjerne. Ok, nå får jeg høre et annet spørsmål jeg bør ta her. Sånne spørsmål passer gjerne ikke deg. Hvilken norsk forfatter har fått Nobels fredspris i litteratur? Nobels fredspris i litteratur? Fredspris, nei, nå er... Ok, da. Nei, jeg vet ikke helt. Nei, men det er ingen som har fått fredspris i litteratur, har jeg nå. Det går kjenne å få det. Det går kjenne å få. Men... Skal vi ta det? Nei, det visste jo ikke jeg heller, siden jeg... Nobelsprisen bare. Ikke fredspris. Men det vet du gjerne heller ikke. Bjørn Stjerne Bjørnsson. Det tviler jeg på, men jeg får se her. Nei. Kjern, men jeg holder spørsmålet hemmelig tilfelle noen andre, så kan det. Eller svaret hemmelig. Men hvis du kommer ut på ETV, så kan du få et verdikart fra Løkken Video, hvor du kan leie to stykker videofilmer. Åja, det var koselig. Ja, kjempegreie jeg. Ja, vi snakkes da. Ja, det er bra. Ha det. Ha det. Nei, det la han på. Han måtte jeg egentlig snakke litt på, men det gjorde han ikke nå. Skal vi ta den også, synes du? Ja, ta den. Ja, dikk. Hallo, hvem er jeg snakker med? OR. OR, ja. Ja, Gullbrandsen her på Kværna i går. Åja, du har ringt tidligere. Nei, bare til deg. Det er Jan Carlo her. Jan Carlo, du har ringt tidligere. Ja. Hei, det er Roar her. Å ja, hei Roar. Hei, sånn skjer her. Hæ? Hvorfor er du på linje? Vi er to på linje. Skjer vi da? Ja. Ja? Vi vil ikke ha en varmekonkurrens for det han var med på. Å ja, men du er inne på luften da. Ja, bare hilsa litt på han. Hei og hos. Ja, ja. Det er sånn og de han der, og litt sånn. Yes to EU, du er enig i det her? Ja. Yay! Yay! Yes, Sverige! Hold kjeft! Hold kjeft, ja. Det er en tulling her som... Nei, nei. Ja. Har du noe annet å si? Jeg vil hilse til de som har en despo halleluja. Ja vel. Hva er det? Bra band, det synes du? Ja, det er fjernt, da. Despo halleluja. Despo halleluja kan du se senere i kveld, for vi skal sende i reprise hele NM i rock når dette programmet er ferdig klokka 20. Okay. Får, nå har jeg masse lyder bakgrunnen her. Hadde jeg glimret det. Ok, men det var alt dere får si for nå skal vi begynne et nytt program. Takk for at du ringte, ha det. Ja, der var det litt skurr og litt sånn tull, men nå får du presentere neste program. Ja, vi har jo allerede vist den avdukningen av... den nye skulpturen til Gørul Førsund, som er betalt av Gottfred Borghammer, som ble avduket på baksiden av Kampen skole. Og det er jo ikke akkurat første gangen at Gottfred Borghammer står for besmykning av byen. Så nå skal vi tilbake noen måneder til i vår, og da skal vi se avdukningen av statuen Lendegutten med fagamatøren. Thank you.
Jeg skal på vegne av Lars H. Lendes minnefond ønske alle velkommen til denne begivenheten. En kan jo lure litt på hva er vitsen med skulpturer og kunstnerisk utsmykking. Og i denne byen så har vi en god del skulpturer som minner kjente menn, til dels også kvinner, som har gjort et eller annet spesielt stort arbeid. Men det er en spesiell historie bak skulpturen om Lende, eller av Lende, som vi har lenger inne i Lendelunden. Og det er jo at det var en folkebevegelse som førte til at vi fikk den skulpturen. Og det har jo sammenheng med at en både ville hedre Lende, men også de ideer og de verdier han sto for. Den originalitet og det sosiale sinnelag som han hadde, som gjorde at han var elsket av befolkningen selv, og mange lo av han. Og gjerne nå i ettertid så har vi forstått i større grad hva betydning Lende har hatt for mange mennesker. Men ikke nok om det, altså at en bare fikk en skulptur, men en fikk en til, som da skulle symbolisere Lendes metoder. Altså flosshatt, papegøye, apekatt og ambolt, så viste Lendes allsidighet med både å bruke klovnestreker, men også å vektlegge betydningen av arbeid. Og det er jo aktuelt, ikke minst i våre dager nå. Det som er spesielt i dag, det er at også Lendes venner på en måte får en heder og et minne. For Lende hadde mange venner som blant annet solgte Fagamatøren, avisen hans. Og ekstra kjekt er det denne gang at kunstneren er Gøril Førsund, og det er hennes første store utsmykkingsoppgave, og det synes jeg vi skal klappe for allerede. Og det gjør det ekstra spennende når avdukingen foregår. Lars H. Lendes minnefond er en liten forening som trenger flere venner. Og det er mulighet nå i etterkant av dette arrangementet å tegne seg som medlem og kjøpe aksjer i disse skulpturene. Og den som har vært drivkraften i alle år er da Gottfred Borghammer. Det er han som har tatt initiativ og drevet fram alle disse tre skulpturene. Og jeg vil nå gi ordet til han. Vær så god. Her under duken står han, Lendegutten, med den rette futten, rene storsjarmøren, selv fagamatøren. Det berømte bladet spør om folk vil ha det. Titlen den samme. Snakk om fin reklame for det samfunnsarbeid som Lars Lende drev. Men om han var amatør i sin jobb som redaktør, var han selv en effektiv distributør. Kjekkest var det absolutt når han fikk en flinke gutt med et prima salgstalent til å være assistent. Hvor så han som ifra denne stunden skal ha sin permanente plass i Lendelunden. Samtidig som jeg retter en hjertelig takk til den utøvende kunstner Gøril Førsund for hennes vellykkede arbeid, har jeg æren av å anmode byens nye ordfører Brit Egås Røen avduke og dermed overta skulpturen, som heretter skal være hele byens eiendom, til glede for alle som i årenes løp passerer den på vandringen til og fra gamle Stavanger. Og så er det laget så velsignet at denne Lendegutten ikke eldes med årene, og aldri blir grånet i hårene, i likhet med byens øvrige innvånere. Vær så god, ordfører. Kjære tilhørere, Lars Lende hadde sin drøm, glede barna og hjelpe de unge til utdannelse og arbeid. Lokalforfatteren og Lendevennen Gottfried Borghammer har sin drøm, fullføre utsmykkingen av Lendelunden med en ny skulptur for å hedre Lenden og glede byens befolkning.
Sammen med Lars H. Lentes minnefond har Gottfried Borghammer bekostet den skulpturen vi i dag skal avdekke. Dermed går også Gottfried Borghammers drøm i oppfyllelse. Felles for Lenden og Borghammer er at de ønsker å hjelpe og glede andre. Det er stavangerkunstneren Gøril Førsund som har skapt skulpturen. Det er hennes første skulptur som blir plassert ute i et offentlig rom. Og kanskje er også Gøril Førsund sin drøm gått i oppfyllelse. Og jeg har den glede å foreta avdukningen av Lendegutten med fagamatøren. Jeg skal si litt grann til. Mitt håp er at Lendegutten med fagamatøren skal bli en viktig skulptur på byen. Fordi Norge har i dag en av den største ungdomsledigheten i Europa for ungdom mellom 21-25 år. Og det var nettopp arbeidsledig ungdom Lenden arbeidet for. Folk i Stavanger fikk ikke anledning til å glemme de av ungdommene som trengte hjelp for å få seg utdannelse og arbeid. Lenden var utrettelig. Han reiste til Oslo. Han solgte fagamatøren, han møtte opp hos kongen. Han danset og gjøglet nettopp for at vi ikke skulle glemme. Og hva gjør vi i dag? Vi lager statistikker. De er ufarlige, og det er lett å glemme. Vi skulle jammen hatt en Lenden i dag. Og derfor er det mitt håp at Lendegutten med fagamatøren skal bli en påminnelse til hele byen at vi i dag også har ungdom som trenger hjelp for å komme seg i sving. Og derfor er det jeg på byens vegne vil si en hjertelig tusen takk til Gottfried Borghammer, Lendens minnefond og Gøril Førsund for den viktige skulpturen de har gitt til byen. Hjertelig tusen takk. Og så må jeg be. Og så må jeg be kunstneren komme frem for å få en blomsterbukett som takk fra hele byen. RTV vil takke Gottfried Borghammer, Hillevåg Elektrodiesel og Novatek som har gjort dette programmet mulig. Ja, det var Lendegutten med fagamatøren, skjenket debuten av Gottfried Borghammer
og laget av Gøril Førsund. Og vi så også et par skulpturer av Hugo Vatne. Enkelte her i byen er av den oppfatningen at alle offentlige utsmykninger skal være lagt av Hugo Vatne. Hugo Vatne er en bra kunstner, men at han skal ha noe enerett på kunstnerisk utsmykning i byen, det er jeg ikke enig i. Så stå på, Gøril. Smykk ut byen, du. Og takk til godt, Fred Borghammer, for de fine utsmykningene. Hvis han nå, Rolf Erik, der inne på teknikerrommet, klarer å få gjort det han skal gjøre, og det så det går litt tregt, så skal vi få ønskevideoen min. Og det er med Pogo Pops. Er du klar der? Det er den, ja. Lives inside my dream. Oh, but I never had my fun. There's so many things I've never done. I didn't know that it would be like this. I didn't know that it would be like this. No. Riding postcards to the moon. Something's bound to happen soon. I didn't know that it would be like this. Nå tror jeg vi skal ha en ny innringer med oss. Hallo. Hallo. Hvem vil jeg snakke med? Kristian. Hei, hei, Kristian. Og nå skal du få noen spørsmål om naturen, eller naturspørsmål. Ok. Det håper du klarer. Hvor på menneskekroppen ligger sneglehuset? Øyre. Ja, det stemmer. Og så, hva heter den lengste slangen i verden? Anaconda. Nei, pythonslangen. Men du kan få et verdikort fra Løkken Video. Ja. Ja, så du kan leie videofilmer i kveld eller... Nei, ikke i kveld, for du må ikke hente det i dag. Ja, på mandag da, vet du. Ja, det går sikkert bra. Ok. Ja. Okay. Ha det. Ja, det var han, og er det flere som vil være med på konkurranse, så er det bare å ringe inn. 51 89 31 63. Nå ringer din med en gang. Hallo. Hallo. Hvem vil jeg snakke med? Espen Ramskjell. Espen Ramskjell, ja. Du må bare holde linje og ikke på, så vi får snakke med deg. Jeg skal gjøre det. Ja. Og du også skal få ett naturspørsmål i hvert fall. Mm. Hvor mange bein har en krabbe? Krabbe 2, 4, 6, 8, 10. Ah. Nei, vent litt. 8. 8, ja. For han har 2 klør. Ja. Så 8 bein. Ja, det var det kortet. Da har du en rett. Og så er det et litt barnespørsmål, men du klarer det, du. Hvem har skrevet Kardemommeby? Torbjørn Egner, er det ikke det? Mm. Nei, hvem er det? Jo da, det stemmer det. Ja, ja. Ja. Så da har du vunnet en CD. The Well. Mhm. Så den kan du komme og hente på ETV. Jeg skal gjøre det. Men nå må du holde linjen din. Jeg skal gjøre det. Ja.
Ja, og da kan vi bare sette på en ny musikkvideo. Ja, det var den, og jeg tror vi har en ny innringer. Hallo? Hallo? Hvem vil jeg snakke med? Stine Kjellhavd. Hei Stine, hvor gammel er du? 10. 10, ja. Ja, jeg har et bra spørsmål til deg her, som jeg håper du kan. Hva heter eselet som er venn til Ole Brom? Nei, det vet ikke jeg. Vet du ikke det? Nei. Har du hørt om Ole Brom? Ja. Ja, har du sett noen filmer eller lest boken eller noe sånt? Nei. Nei vel, da er det gjerne ikke slett. Han heter Tussi. Ja. Det er det triste eselet. Hva heter moren til Ronja Røverdatter? Det vet jeg heller ikke. Det vet du heller ikke, nei. Nei, det var Lucy. Ja. Ja, men det var stort, men du kan få et verdikort hvis du kommer ut på E2. Ja. Ja, vet du hvor det er? Nei. Nei, men det er ja, Nedre Blåsborg 3. Ja. Ja, du finner det gjerne ut. Ja. Greit. Ja, ha det. Ja, det var Stine. Men er det flere som vil inn? 51, 89, 31, 63, og de kommer med en gang. Men det er det ikke, så da bare ta med musikkvideo. Åh, det